Fordelen med å være gjest, det at ingen som kan arrestere manuset. Så man kan si noe, så tenker alle at det, sånn er det i Sverige, sånn er det i Danmark. Men når du kommer og skal legge frem den norske fortellingen for et norsk publikum, så må man være forsiktig. Og når jeg hører på de to tidligere innlederne, så slår det meg at her er det utrolig mye til felles. Og jeg vil gjerne trekke frem noe av det som ble sagt opp både første og andre, og det er jo at også i Norge så er klimapolitikken, den har to ansikter. Du har det som er ute internasjonalt, hvor Norge også er beste gutt i klassen. Vi stiller opp når FN ber om det. Vi gir penger når man oppretter fond. Vi verner regnskog, og vi er pådrivere for å få en ambisiøs klimapolitikk og klimamål i regi av FN. Så kommer verdens ledere til oss og applauderer og sier at hadde alle land vært som Norge, så hadde dette gått bra. Så har man en annen historie, og det er historien om Norge hjemme. Og det er egentlig en historie som handler om at fremdeles så venter man på at de store utslippskuttene skal komme. Denne grafen her, den viser utslippene i Norge fra 1990. Og nå har vi akkurat hatt et valg i Norge. Vi skal nå gå inn i en ny stortingsperiode på 4 år. Og status er jo at utslippene fra 1990 har gått opp. Men man kan se en veldig forsiktig nedadgående trend. Hvis du ikke ser fra år til år, så er det på en måte en forsiktig nedadgående trend. Men farten er alt for lav. Og det som er tankevekkende nå, det er at mens Norge var flink og signerte Kyoto-protokoll og tok den inn i norsk lovverk, som gjenspeiles i det som er 2020-målet, så oppfyller vi Kyoto-protokollens mål, men det er fordi at vi kompenserer med det vi ikke klarer å nå i Norge, med å kjøpe utslippstillatelser i andre land. Så vi når aldri på en måte utslippsmålet, målt i utslipp per, altså tonn CO2, det tror vi aldri kommer til nå i 2020. Hva så forklarer denne statistikken? Og jeg tror det er flere grunner til det. En viktig forklaring er at i Norge så prøver man å holde petroleumssektoren utenfor klimadebatten. Og det er jo fortsatt offisiell norsk politikk at vi tenker at vi kan holde på med olje- og gassproduksjonen som vi alltid har gjort, til tross for at verden skjerper klimamålene og ambisjonene. Så sier vi at jo, verden trenger energi, og Norge produserer fossil energi renere enn alle andre, ergo kan vi fortsette med business as usual. Og det er en politikk som støttes både av de største partiene og av de viktigste særinteresseorganisasjonene. Så det er på en måte en veldig sånn bred konsensus rundt om at olje og gass rører man ikke. En annen viktig forklaring er at halvparten av utslippene i Norge det dekkes av kvotepliktig sektor. Og da er det en veldig sånn, det er på en måte utslipp som allerede er underlagt et regime. Men problemet er at kvotemarkedet i EU, det er ikke stramt nok, og dermed fører det heller ikke til den omstillingen som systemet var tiltenkt. Så er det også en punkt som er viktig, og det er at Norge har en utslippsprofil som skiller seg fra egentlig resten av Europa, og det gjelder kraftsektoren, elektrisitetsproduksjon. Vi har, mens alle andre land står foran en stor jobb med å gjøre elektrisiteten fornybar, så har Norges elektrisitetsproduksjon, den er så å si 100% fornybar allerede. Og det fører jo også med seg at mye av vår industri er renere enn mange andres land, og at vår varmesektor også er renere enn veldig mange andres land. Så vi har på en måte allerede gjort, eller slipper å gjøre, de omstillingene som en del andre land må, og dermed også er det færre lavthengende frukter på en måte den norske klimaagendaen sammenlignet med andre steder. Og så har man også hatt et regime hvor det å ikke nå målene får ingen konsekvenser for de som sitter og styrer.
Det er ingen sanksjoner mot en regjering eller en statsråd eller sånt som ikke leverer på klimamålene. Og da kommer jeg inn på hvorfor jeg er litt optimist på de neste 15 årene, fram mot 2030. Og det er jo det at med Parisavtalen så har Norge, gitt at man får en avtale med EU, gått i et måte skjebnefellesskap med EU og sagt at ok, vi skal oppfylle 2030-målene i samarbeid med våre europeiske venner. Og det gjør jo også at hvis vi ikke leverer, så blir vi også underlagt det kontrollregime som andre europeiske land må forholde seg til, og det vil være bra og disiplinerende for norske politikere, tror jeg. Og i tillegg så har vi også fått en klimalov som lovfester både de målene som er sagt for 2030 og 2050, og de løpende rapporteringskrav som følger av Parisavtalen, de har vi nå fått i en egen norsk klimalov. Så i sum så blir det på en måte et tøffere regime og mer systematikk i klimaarbeidet. Så en annen veldig viktig historie for Norge, og det at vi har lagt bak oss 10-15 år som har vært helt eventyrlige, og som ikke kan sammenlignes med noen land når det kommer til statens muligheter til å finansiere gode tiltak. De siste 4 årene så har Norge vært gjennom en tøff oljekrise, som på en måte var vår finanskrise. Men fremfor å kutte i utgiftene, så brukte vi da gjennom de 4 årene ca. 90 milliarder ekstra av oljefondet for å kompensere for det oljeprisfallet. I regjeringens egen perspektivmelding så sier man at i de neste 4 årene så kan man kun øke oljepengene på statsbudsjettet med 15 milliarder. Så fra 90 til 15. Og det gjør at dette får konsekvenser også for klima- og energipolitikken. For jeg tror at for første gang nå så må man få en tøffere prioriteringsdebatt i Norge. Det koster med elbilpolitikk, det koster med biosatsing, det koster med CCS. Alle tiltak koster. Og da er spørsmålet, hva er de viktigste tiltakene? Og da tror jeg at Norge kommer til å bli likere de andre nordiske landene også. At vi også får en tøffere økonomisk situasjon, og vi må begynne å prioritere. Hva er så Norges styrker og svakheter? Vel, 28% av våre utslipp kommer fra olje og gass. Så det ene utfordringen vår, det er jo olje- og gass-sektoren. Og det er jo gjerne elefanten i rommet som ingen vil snakke om. Men det tror jeg Norge er helt nødt til å adressere. Og det er et problem, altså, det er ikke lett å se hvordan disse 28% utslippene skal fjernes, for når du ser på energipolitikken for øvrig, så er jo fortsatt man har en veldig vekstambisjon for norsk olje- og gassindustri. Så gjør også markedssituasjonen i det fossile at jeg tror det blir vanskeligere å stille særkrav til industrien. For nå er det vanskelig nok å regne på en måte lønnsomhet i prosjektene. Skal det da komme fordyrende klimakrav, så tror jeg det blir vanskeligere å få gjennom enn det har vært. Så jeg tror at Norge er helt avhengig av at man må få en kontrollert og en troverdig exit-strategi for olje- og gassindustrien. Og med det mener jeg ikke at man skal si en utløpsdato om 5, 10, 15 år, men man må få en politikk som snakker litt om hvordan skal vi vri de store størrelsene i politikken fra olje og gass til fornybar eller grønn omstilling. Så har du vannkraft. Ja, og så kan man bare si at det siste, olje og gass, er også en vanvittig mulighet, for det er så mye kompetanse og kapital knyttet til den industrien. Og vi får satt i den i arbeid for grønn omstilling, så er det en stor fordel. Så har du vannkraft, som er en velsignelse for Norge. Man har en fornybar kraftsektor. Og i dag så er Norge selvforsynt med grønn kraft. Og det er ingen, i dag så er det på en måte bred politisk enighet om at Norge ikke skal lenger subsidiere ny produksjon. Og derfor var det også stor enighet om at Norge skulle trekke seg ut av det grønne sertifikatmarkedet fra 2021. Selv om Sverige har sagt at de skal forlenge det til 2030. Og der er jo vi er heldige, men det kan også ha en litt negativ side. Fordi at hvis du ser globalt, så ser du at det er ikke vannkraftmarkedet som er i vekst.
det er mest vannkraft fortsatt av de fornybare kildene i verden, men veksten det skjer jo helt andre markeder, sol, vind. Og det gjør jo at vi har ingen på en måte kraftargument for å på en måte begynne å produsere havvind, gå i gang med havvindindustri i Norge. Og vi har hatt høy sysselsetting, så det har heller ikke vært et argument. Men jeg tror at faren for Norge det at vi utelukkende fokuserer på vår egen kraftproduksjon, at vi går glipp av en del industrielle muligheter som vi burde tatt del i. Så har du den store suksesshistorien, det er elbilpolitikken. Og det som er interessant egentlig med den, det er hvor raskt skiftet har gått. Gikk du tilbake 7 år i 2010, så var 0,3% av norske, altså nybilsalget, det var av ladbare biler. Det har økt da ved utgangen av 2016, etter 7 år, 6 år, til nesten 30%. Så selv om det er veldig imponerende at, og i noe augusttalene var enda høyere. Men det er på en måte farten i dette her som jeg ser det interessante. Og det gir jo også håp for andre land at når man først får de riktige incitamentene på plass, så kan dette gå fort, for dette handler om teknologiutrulling. Og da skjer det fort. Og dette mener jeg også er Norges viktigste bidrag i det globale klimastrevet, fordi at dette er et område alle land skal gjennom transportsektoren, skal gjøre noe med transportsektoren sin. Så er det kanskje Norges viktigste muskel, det er oljefondet, som i går passerte 1 trillion dollar i amerikanske dollar i verdi, ca. 80 000 milliarder norske kroner. Og det kommer man ikke fra i Norge, selv om man ikke vil gjøre det politisk, sier man, så kommer man ikke fra at dette er en viktig verktøy som man må ta i bruk for det grønne skiftet. Ikke på bekostning av våre fremtidige pensjoner, men det å fortsette litt av det som Stortinget har gjort. Stortinget har sagt at oljefondet ikke skal investere i kull. Man har sagt at man skal trekkes ut av klimaverstingene, og det arbeider man jo godt i gang med. Og det man ser er at på grunn av at dette fondet er så stort, så blir det også en slags benchmark for andre fond, både i Norge, men også globalt. Og det betyr noe at oljefondet mener at kullkraft er en dårlig idé, eller at man mener at fossil energi ikke har fremtiden for seg. Det betyr noe. Det flytter pengestrømmer, og det er viktig. Jeg tror neste steget er å få en diskusjon om hva man skal investere i. Og da har det vært en debatt om, skal man åpne for eksempel at fondet også kan gå inn på samme risikogrunnlag som øvrige investeringene, gå inn og si at ok, vi kan være med og finansiere dette havvindprosjektet, solparken, denne jernbanestrekningen for eksempel, gitt at risikoen er håndterlig. Og der mener jeg at neste Stortinget må innfri, for da kan oljefondet virkelig besatt i arbeid for raskere omstilling. Norge, altså det blir feil å si at det ikke er en vilje i Norge til å akselerere det grønne skiftet. Og 2030-målet er jo et uttrykk for at vi vil en vei med utslippene våre. Og jeg synes også at det er veldig oppløftende at så å si alle partier nå uttalt sier at innen 2025 så skal man slutte med salg av fossile kjøretøy i Norge. At det er liksom det er ikke lenger kontroversielt, det er noe politikere fra alle partier sier. Så vil tiden vise om man er villig til å støtte dette opp med nødvendig politikk, men signalet er riktig. Det Norge mangler i dag, det er kanskje det som jeg fikk inntrykk av at man hadde i Sverige, det var på en måte den store fortellingen som samlet all politikk. Man har en plan om hva man vil med utslippene, men hvor vil man med samfunnet? Hvilken på en måte ny fortelling skal vi lage for oljelandet i Norge? Og det må være en fortelling som berører alle politikkområder. Og der er vi ikke i dag. Og der skulle jeg gjerne sett at vi fikk på en måte, en ny på en måte, marsjordre, som fortalte litt om hvor vi skal med elektrisitetssektoren, hvor vi skal med byene våre. Altså litt sånn konkret. Det var en danske som sa etter Paris-toppmøtet at nå handler det om, jeg tror det var bolig, biff og
Boligbiff og bil. Og jeg tror at man må ned på det språket der da, og lage noen ambisjoner som på en måte er konkrete, og som forteller folk en sånn tydelig forstelling hvor er det vi skal hen. Men så vil jeg si at de aller mest ambisjøse planene i Norge i dag, det har man ikke i Stortinget. Det er ikke der heller man ser de mest ambisjøse prosjektene. Det er når du reiser rundt i de største byene og regionene i Norge, så ser du at det er der det skjer. Oslo har blitt trukket fram, som jeg opplever har et veldig noe systematisk arbeid, hvor målet er 95% utslippskutt innen 2030, som er veldig ambisjøst, men som nå virker som at de liksom går sektor for sektor og gjennomfører politikk som det virker å være en plan over. I Bergen kunne jeg tatt også med et eksempel, hvor man sier at man innen 2030 skal være en fossilfri by, og da både transport og energi og varme og så videre. Og nå går løs på sektor etter sektor for å få det til. Og bare noen eksempler som viser også at de lokale stedene har betydning. Dette er på altså Bergen eller Hordaland, hvor fylkeskommunen i et anbud bare satte nok, strenge nok miljøkrav. Og i den regionen her så har du 20 bilferger i drift, cirka. Og på ett anbud så fikk du så mange elferger, både hele og delvis elektriske, at utslippene på de nye fergene som kommer i drift om noen år, vil kutte utslippene med 90%. Og du får induksjonslading på en del strekk. Altså det er på en måte en sånn show i ny teknologi, og på en måte være fremoverlent, som er helt enestående. I Oslo så har man tatt det, altså har man eksempel, gått inn på et helt nytt område, som de var først ute med i Norge, og dette med fossilfri bygge-anleggsdrift. Og det er ofte en sånn utslippskilde som man ignorerer, men jeg tror det var en sånn cirka et femtedel av utslipp i Oslo kommer fra anleggsmaskiner. Og det å se hvordan kan hele byggeprosessen skje ved hjelp av utslippsfrie gravmaskiner, oppvarming, tørkeprosesser og så videre. Eller i Trondheim, som nettopp gjorde det største ordren til Volvo på elektriske busser, og de blir nå størst på elbusser i Norge i løpet av et par år. Og alt dette her har ingenting egentlig med Stortinget å gjøre. Du kan si at okay, du har politikk som støtter opp, men det er til syvende og sist avgjørelser som blir tatt av lokale og regionale folkevalgte forsamlinger, som på en måte viser vei. Så har du noen vedtak nasjonalt som selvfølgelig spiller inn, men til syvende og sist er det vedtak lokalt som har fått dette til, og det er bra. Helt til slutt, hva med Norden? Hvert enkelt land er jo forbilledlig små, og jeg er helt enig med at vi kan ikke konkurrere med utslipp til det vi er for små, men det er jo på en måte å være først i å ta i bruk ny teknologi og vise hvordan man faktisk skal implementere nullutslippssamfunnet. Jorm Ollila, den tidlige Nokia-sjefen, kom jo et forslag før sommeren til Nordisk Råd, hvor han ramset opp 14 forslag med hva man kunne gjøre. Og jeg mener at etter å på en måte lese de, så tenker jeg at det er veldig sånn selvsagte anbefalinger, som jeg tenker at det må være plug and play. Det må man bare vedta. Men det kanskje viktigste i hans forslag, det er det første, og det er at på nordisk nivå så bør man få en felles ambisjon eller visjon som vi kan kanskje hente fra hverandres land, som vi har noe å strekke oss etter. Hva kunne sånn visjon handlet om? Jo, jeg tror en kjerneområde, det er transport. Kunne man for eksempel tatt... i Norge så sier man at ingen personbiler skal være fossilfrie i 2025 av de som selges da. Kunne det vært en nordisk visjon? Kunne man sagt at i 2030 så skulle man all landtransport, inkludert tungtransport, være fossilfri eller fornybar? Og kunne man sagt at innen 2030 så skulle vi få de første fornybare flystrekningene i Norden? Altså finne noen konkrete mål som du kan sette både kapital, ingeniører, og på en måte lage stolt historie rundt. Kunne man sett for seg at man kunne på nordisk nivå gjort sånn som i Storbritannia, at man har fått et sånn karbonprisgolv,
Sånn at kvotesektoren, som er det viktigste tiltaket egentlig for de mesteparten av utslippene våre, faktisk hadde fått den effekten som var tiltenkt. Så kunne man justert det hvis markedet begynte å fungere. Kunne man sett for seg at i nordiske landet, i Norge, så kjøper det offentlige varer og tjenester for 4000 milliarder kroner i året, cirka. Hva om man satt noen felles nordiske minstekrav på de innkjøpene? Det har man begynt å gjøre i Norge nå, men kunne man også tenkt seg at man fikk noen sånn enkle Nordic standards på innkjøp, så tror jeg det også kan generere innovasjon. Og så tror jeg en ting vi kan lære av Danmark, som er langt mer flinkere til å selge, kunne man tenkt at man etter hvert utviklet en felles nordisk markedsføring og eksportindustri. For jeg tror som deg at for en kinesisk delegasjon så betyr det ingenting om det er Norge eller Danmark eller Sverige, du kommer til Skandinavia. Og kunne man da liksom bygge opp en merkevare, en nordisk merkevare, som alle land kunne tjent på, så tror jeg også det kunne vært noe. Jeg skal avslutte med det viktigste poenget mitt, og det at vi kan ha seminarer, Nokia-sjef kan lage rapporter, til syvende og sist, så skjer det ingenting på dette feltet, med mindre du får en forankring øverst på regjeringsnivå. Statsministerne må legge sin prestisje, samarbeide og si at her, den retningen ønsker vi å gå i. Og da tror jeg at møter som dette her, hvor sivilsamfunn, næringsliv møtes, er et viktig supplement til alle de andre initiativene som er der ute. Takk.